Forskning om negativ sosial kontroll. Rapporten Migrasjon, foreldreskap og sosial kontroll, skrevet av Friberg og Bjørnseth 2019, viser at det er lettere konflikter mellom foreldre og barn når de har ulike verdier. De har data fra ca. 7500 ungdommer som har fulgt ut et spørreskjema, og de har blant annet intervjuet over 60 foreldre og 12 ungdommer. Grunnen til at foreldre er så strenge, er at de holder på konservative verdier fra hjemlandet, mens barna oftere lærer kulturen i det nye landet. Det viser seg at foreldre som har sterke bånd til hjemlandet og er religiøse, gir barna en strengere oppdragelse, med flere regler og forbud, som på mange måter gjør det vanskeligere å gli inn i det norske samfunnet. Ungdommer vil ofte være som alle andre, så hvis foreldrenes regler er veldig forskjellige fra deres klassekameraters og venners, vil de føle seg annerledes. Undersøkelsen viser at foreldre som er født i Pakistan, Midtøsten, Nord-Afrika, Somalia, Sri Lanka og Sør-Asia er de strengeste. Unge som lever med strenge foreldrerestriksjoner oppgir oftere at de føler seg deprimerte, er stresset, har problemer med å sove om natten, har problemer med å konsentrere seg og har dårligere selvtillit. Områder barn og foreldre har forskjellige verdier er for eksempel knyttet til om sex før ekteskap er akseptabelt, om homofili er akseptabelt, om ungdommer kan ha kjæreste på videregående skole, eller til og med om å være sammen med en av det motsatte kjønn uten voksne til stede. Her ser du et eksempel på hvor store forskjeller barna tror det er mellom meningene. I denne figuren ser du forskjellen mellom hva ungdommene tror foreldrene mener, og hva de selv mener. Det de tror foreldrene mener er i grønt, og det de selv mener er i blått. Hvis vi ser på et tema som sex for ekteskap, så ser det ut som at ungdommer fra Pakistan tenker at 80% av foreldrene mener at det ikke er akseptabelt, mens når det gjelder ungdommene selv, er det bare 40% som mener at det ikke er akseptabelt. Når man ser på tallene fra de med bakgrunn fra Sri Lanka, så tror barna at 60% av foreldrene mener at sex ikke er akseptabelt, mens de selv er på over 20% bare. Hvis vi sammenligner disse tallene med de som kommer fra Europa eller Norge, så ser vi at nesten ingen mener at sex før ekteskap ikke er akseptabelt. På samme måte så ser vi dette når det gjelder homofili, om det er akseptabelt eller ikke, eller med vennskap mellom gutter og jenter. Resultatet av forskjellige verdier kan være at noen lever et dobbeltliv. Som du kan se av denne tabellen, så viser det at 1 av 5 av alle jentene har hatt kjæreste det siste året, selv om foreldrene ikke synes det er akseptabelt. Det samme gjelder 30% av guttene. Cirka 1 av 3. Hva tenker du at vi kan gjøre for at det ikke skal være så store forskjeller i verdier mellom foreldre og barn?